Jeg kjemper jo mot klimakrisa fordi det er den viktigste kampen for vår generasjon. Vi har hatt mange generasjoner med politikere som har sagt at de bryr seg om dette, og som har sagt at de skal gjøre noe med dette, og som ikke har gjort det likevel. Jeg er jo oppriktig redd for fremtiden min. Dette er jo, handler jo om min generasjon, og min fremtid står på spill sammen med alle andre på min alder. Man blir utmattet og usikker, men man er jo nødt til å holde ut, fordi det er så viktig da. Hvis vi faktisk har lyst på en fremtid som er levbar for både min generasjon og de som kommer etter meg. Hvis jeg får lov å drømme litt, på en måte, om, litt større om hva som er drømmesamfunnet, så er det et samfunn hvor vi kan leve gode og rike liv som ikke ødelegger for de som kommer etter oss, eller de som er fattigere enn oss, eller de som lever andre steder i verden enn oss. Og sånn er det ikke nå. Så kan man kanskje si at det er en utopi. Men jeg tror egentlig ikke det. Jeg tror det er mulig å forandre klimapolitikken. Jeg tror det er mulig å få til store ting. Men det krever også en stor innsats.